Kjente du deg igjen I den beskrivelsen? Absolutt. Mm. Det mørkt. Det mørkt. Det fryktelig mørkere enn du har det, tror jeg. Ja, altså, det mange ikke vet at når lysene I manesjen skrudd av, og alle I publikum gått hjem, så gråter jo klovnen alene. Vi vet det, du vet, det sånne steder. Det vet jeg godt. Hvem klovnen I VG-systemet? Vi mange, og vi gråter mye. Nei, vi har det veldig bra. Ja, det bra. Du, oppsummerende så langt denne første bolken her, Hanne, hva har vi lært? Har vi lært noe? Deres kongelige høyheter, kjære publikum, først vil jeg si det veldig fint å være her. Vi har lært at du må begynne tidligst mulig. Mm. Tenk på unga. Altså, jo tidligere, Mari Rege snakker om det, jo tidligere du går inn I barnehage, jo mer får du lagt grunnlaget, sånn at mennesker har med seg kunnskapen og ikke minst evnen til å lære gjennom hele utdanningsløpet og gjennom arbeidslivet videre. Ja, og det rimer jo med det NHO foreslår med altså, obligatorisk barnehage for femåringer. Ja. Ja. Og det interessante her at her trekker på en måte Gro-generasjonens feminister sammen med NHO og arbeidslivet. I arbeidet for barnehager, pappapermisjon har vi hørt om tidligere, dette at barn skal ses og lære, her det likestillingshensyn, hensyn til barnas læring og hensyn til business, til pengeinntjening som faktisk går ihop. Og det synes jeg ganske bra. Ja, for men det bryter jo litt med borgerlig familieideologi, gjør det ikke det? Jo, og tvungen barnehage? Jo, og der synes jeg NHO prisverdig tydelig og bra. Denne regjeringen har jo lagt opp til økt kontantstøtte. Det må jo Erna Solberg, hvis hun opptatt av kunnskap og barns læring, kaste på båten for lengst og satse enda mer på barnehage. Yes! Og fortsette de rødgrønne satsing på barnehager. Men det jo ikke bare å satse penger. Jeg bor på Bekkelaget. Skulpturparken, som mange av dere sikkert har vært I, Ekeberg, på oversiden av den, det bydel Nordstan, der det omtrent bare etnisk norske barn. Min yngste gikk ut av barnehagen nå I Vårhus. Ikke ett barn med minoritetsbakgrunn. Nedenfor Skulpturparken I Gamle Oslo, der det nesten bare barn med minoritetsbakgrunn. Mm. Og vi vet at barn lærer av barn. Mm. Vi bodde I USA noen år, mine barn begynte på skolen der, kunne ikke et ord engelsk, på et halvt år så hadde de det helt inne. Men det var fordi de var omgitt av engelsk. Mm. Så hvis ikke gjør noe på en måte å bryte opp disse, altså ikke ghettoer, men disse veldige grupperingene av unger, særlig I Oslo, så hjelper det ikke hvor mye du sprøyter inn av pedagogiske ledere, penger I barnehagene. Du må også gjøre noe med sammensetningen I barnehager og skole. Så denne tidlige, altså den tvungne barnehagen vil også ha en integrerende effekt på storbybarna da? Ja, absolutt. Ja. Jeg tenker på vil også ha en utjevnende effekt ikke bare sånn kulturmessig men altså driver norsk skole tross alle grep med reproduksjon av sosiale forskjeller etter 60 år med enhetsskole. Ja, det vet du at den faktisk gjør at I Norge betyr sosial bakgrunn til foreldrene veldig mye og det både trist og rart. Men vi vet jo, litt tilbake til minoritetsbarn igjen, vi vet jo at det en stor andel unger I Oslo, I Oslo-skolen, som ikke kan nok norsk til å følge vanlig undervisning. Du har dette som heter norsk som annet språk. Det går altså norske barn ut av skole, som ikke behersker norsk etter 10 år på skolen. Og vi kan tenke oss hva det betyr for dem personlig. Vi kan tenke oss hvor dyrt det blir for samfunnet. Sånn at det å på en måte satse på å rydde opp I dette med både sosiale ulikheter og at alle får en fair sjanse til å beherske morsmålet sitt, som norsk I Norge, der ligger en stor utføring, og det får vi ikke til. Hvis vi går litt opp noen alderstrinn. Dette hernetske, Gudmund Hernes sitt prosjekt, Reform 94, hva status på det per I dag? Det var jo veldig gode intensjoner. Alle ungdommer skulle gå gjennom et teoretisk løp, alle skulle ha basiskunnskap innenfor viktige teoretiske grener, men så ser vi at det funker ikke. Men ikke det en god tanke at skolen skal være en allmenndannende institusjon for alle? Absolutt, det en veldig god tanke, men vi ser det altså en tredjedel som ikke fullfører videregående skole. Det på grunn av det? Altså det fordi det såpass mange som ikke vil lære om jamber og troker, som egentlig da som dropper ut på grunn av jamber og troker. Ja, særlig jamber og troker. Ja, det irritert meg siden
Sjette klasse. Men det jo en tragedie at en av tre 16-åringer som begynner på videregående skole ikke har fullført etter 5 år. Mm. Tenk hva det koster. Derfor kan vi si at det var en god idé fra Hernes, men det har ikke fungert. Og derfor jeg veldig glad for det forslaget NHO har kommet med nå med et annet type fagbrev, en sånn alternativ karrierevei, hvor skoletrøtte ungdommer kan begynne i arbeidslivet og så lære underveis. Mm. Jeg ser litt eksempel på det. Jeg begynte som journalist, var halvstudert røver. Jeg ikke helt det da. Men jeg var halvstudert røver, og så etter mange år i journalistikken, så gikk jeg tilbake på universitetet, og da var det mye morsommere å studere enn det var første gangen. Jeg tror det å være i arbeid, stå opp om morgenen, beherske noe, få til en jobb, gjør at du kanskje senere i livet vil gå og få mer akademisk eller teoretisk utdanning. Ja, så det det også et forslag fra NHO, og denne tredje veien, og så gå rett ut nærmest i opplæring i arbeidsliv etter 10. klasse. Mm. Men er ikke det, hvem sine barn det som kommer til å gjøre det, og hvem sine barn det som kommer til å gå på Handelshøyskolen i Bergen? Det vel antagelig de samme barna som i dag ville falt ut, som tar det løpet. Mm. Mens de barna som i dag går på Handelshøyskolen vil fortsette med det. Så det en måte å løfte de som ikke får det til inn i noe som de faktisk får til. Det tror jeg helt avgjørende både for samfunnsøkonomien og ikke minst for den enkelte av disse ungdommene som i dag føler at de mislykkes, og faktisk mislykkes også. Ja, for det viste sjel oss, ikke sant? Ja. Med de dårlige karakterene som da predikerer trygdelivet. Jeg tenker på, Kristin Skogenlund var jo veldig mye media i forrige uke, forsidepike. Helt, ja. Og et av hennes hovedpunkter var jo dette med belønning av enkeltlærere. Mm. Hva tenker du om det? Intensjonen god, men jeg synes måten det innrettet på et veldig dårlig forslag. Jeg tror ikke du kan måle læreres innsats etter noen sånne kriterier, objektive kriterier og skjemavelde. Jeg synes det lukter mye mer byråkrati, mye mer skjemavelde. Alle vet når de ser en god lærer. Jeg tror vi alle har opplevd noen. På Manglerud, der vi har vokst opp, så var det lærere på ungdomsskolen som dro hjem og hentet elever, som stilte opp i fritiden, tok med på helgeturer. Det kan ikke måles på noen skjema eller noen kriterier eller noe som helst. Og jeg tror det kan kreve mye mer av en lærer å løfte en elev fra 1 til 3 enn å løfte en elev fra 5 til 6. Mens da vil antagelig den som løfter eleven fra 5 til 6 få mye mer lønn. Jeg tror mye mer på en dynamisk type lønnsdannelse, hvor du sier at du gir rektorer og kommuner større fullmakter, sånn at den læreren i Groruddalen, som trenger en flink mattelærer, kan si at på Nordstrand har de en kjempeflink dame, henne vil jeg ha, jeg smeller 100.000 ekstra i bordet for at den kan komme hit. Eller hvis en lærer i Gamlebyen holder på å miste en god lærer til en annen skole, for det tøft å jobbe der, sier at du får 50.000 mer, vær så god. Det tror jeg mye mer måten å gjøre det på enn det du ser. Og her det interessant at fagforeningene og NHO går i samme fella, mener jeg, med at de mener at det skal være lærerlønninger basert på objektive kriterier. Fagforeningene vil ha etter kurs, ekstraoppgaver, sånn ting du kan krysse av, mens da NHO vil ha etter resultater som de skal måle på en eller annen, for meg, litt vanskelig måte å forstå. Mm. Mens jeg mener du må rett og slett, kall det gjerne trynefaktor, men du må i hvert fall ha måter å bedømme på som ikke handler om det som kan måles. For det veldig mye ved en god lærer som ikke kan måles. Da sier vi takk til Anne. Takk. Bra analyse. Som bestilt.